Velkommen til Gametime. I dag skal vi ha en litt annerledes episode. Dette mer førsteinntrykksspilling av et nytt spill som nettopp har kommet ut på PlayStation 4 på PlayStation Network, som var gratis. Spillet heter Blacklight Retribution. Så flink til å uttale det. Jeg prøvde 10 minutter av det i går. Det ser veldig bra ut, men det en beta-versjon, så da hopper vi rett inn i det. Ja, da har jeg sitter jeg på hovedmenyen, og jeg må logge inn, fordi det jeg vet ikke om det story mode, men det i hvert fall multiplayer. Tydeligvis har det spillet vært ute før til PC, eller det ute til PC, men første gangen på PlayStation 4. Det bare beta-versjonen. Du ser jo at grafikken ikke akkurat sånn, ja. Jeg hopper litt, han forbereder seg litt mer. Nå kan jeg faktisk, det går an å velge mellom Team Deathmatch, Capture the Flag, Kill Confirm, Domination, Deathmatch, The Hilo Deck, jeg vet ikke hva det for noe. Men vi tar Team Deathmatch, fordi jeg har spilt Call of Duty før, og jeg tar det, spiller det, fordi det virker mest greit for meg, i alle fall. Searching for games. Det litt treig innlasting her på finneserveret, men som sagt, det beta-versjon, så og så leser jeg altså at de sleit med å fikse, eller at de drev å fikse Team Deathmatch og litt forskjellig. Og forskjellige sånne spillmoduser i går, når jeg prøvde det. Ser det sånn det bare meg? Jeg føler jeg går ut. Jeg funker ikke. Kill confirm da. Jeg tar ikke kill confirm, og jeg vet jo at det også det på Call of Duty. Og jeg vet jo hva det går ut på, sånn sett. Det vel å drepe så mange du kan og samle poenger fra de personene du dreper. Førstemann til så masse. Ok. Begin game. Ok, så første inntrykk her at det litt sånn, det ikke dårlig grafikk på spillet her. Det litt for glatt på en måte, jeg føler det ikke helt ferdigutviklet, men som sagt, ta til etterretning at det faktisk en beta-versjon. Og jeg skal ikke klage det, herregud, det jo litt bra for å være, det en stor forandring fra det her til, kom igjen da, jeg drepte en dude. Det en stor forandring fra det her og til andre. Fra PlayStation 3 til 4 det jo for veldig stor forandring, og det veldig bra. Du kan også gjøre om personen din her. Du kan sette på A, du kan bytte klær, du kan få forskjellige hjelmer, unlocke, du går opp i level. Så det vel veldig likt Call of Duty på veldig mange måter, kanskje, jeg vet ikke. Jeg vet ikke helt hva jeg gjør. Jeg vet ikke hva den var til, men det i hvert fall, oi, heis, svarte. Men i hvert fall, du kan endre på personen din, du kan så å si fikse hvert eneste ting på våpenet ditt, hver minste detalje, kammer, utstyr, du kan velge om du vil være gutt eller jente. Noe som bra, det kunne du også på den nyeste Call of Duty nå. Jeg vet det flere her. Faen. Ja, sånn grafikkmessig så ser du ikke noe. Ser ikke så alt for dårlig ut til å være. Dette jo gratis, vel å merke også, beta-versjonen. Så jeg vil jo gi det ganske bra. Jeg spiller en runde, og så skal jeg først ta oppsummering på slutten, rett og slett.
Så det blir jo bare første inntrykk her nå. Og jeg finner ingen, så... Det er folk der, men jeg gidder ikke å gå bort dem. Ok, jeg begynner å gå tom for skuddet. Nei, fader! Ja, der var jeg for første gang da. Det er litt respawning til hjernen der da. Et minutt igjen til jeg er ferdig med banen, altså da... Jeg kan jo ikke alle banene, så dette her er jo... Jeg kan jo ikke si noe enda på om jeg synes dette er drittbra eller drittårlig. Ah, dammit! Jeg er så skjøyt på han fyr nå. Så du kan sette på dine egne killstreaks. Du kan ha på Riot Shield, eller hva det heter på Call of Duty i hvert fall. Du kan jo ha på sånne skjold og... rustninger og alt her også, så det er jo vel... For meg så synes jeg at det er i hvert fall et veldig... veldig lovende spill, men hvis det er sånn at jeg må betale veldig masse... veldig masse for å få det... så gidder jeg jo ikke det, hvis jeg... for jeg føler at det ikke er verdt alle penger... Ja, da vant jeg i hvert fall. Jeg kom på andre plass. Ja, det var i hvert fall min første inntrykk. Jeg føler at spillet har potensielt å bli bra. Det ser litt utkopiert fra andre skytspill, førstepersons skytspill, men det ser jo ikke noe dårlig til det hele tatt. Du får poeng, du går opp i level helt vanlig. Men første inntrykk er veldig bra, så jeg gir dette her av 10 så får det... i alle fall en 6-er. Det kan bli fint en 7-er. Det er 6-7. 6,5 poeng. Tusen takk for at jeg så på mitt første inntrykk av dette spillet her. Ja, så ses vi senere. Ha det bra.